Etos, hva var det igjen? Ok, det er ikke så vanskelig. Bare hør her. En person med høy etos, det er en som kan veldig mye om det han snakker om. Det er en person som man kan tro på. Dessuten er gjerne personen en som vil at andre skal ha det bra. For eksempel en tannlege da, som sier at jeg har vært tannlege i over 20 år, og jeg har sett med mine egne øyne hvor viktig fluortannkrem er for pasientene mine. Her er det den lange erfaringen til tannlegen som styrker etos. Dette er en person som kan mye om tenner, og det er det som gjør at påstanden virker sannsynlig. En person som bruker patos prøver å få den andre til å føle noe. Man kan for eksempel si noe som kan virke skummelt da, for å få den andre til å bli enig. Hvis du ikke bruker fluor, så kan tennene dine bli sånn. For eksempel. Og til slutt så har vi logos. Og en person som bruker logos er opptatt av å bruke gode og sanne argumenter som er viktige for saken. Vi må bruke fluortannkrem fordi det kan styrke emaljen på tennene, og dessuten så kan det være med å reparere karies. Og her argumenterer man med faktaopplysninger, som selvfølgelig er viktige for saken. Ok, så nå kan du det helt grunnleggende. Men husk det at retorikk handler om mye mer enn bare det her. Og hvis du vil lære mer, så kan du for eksempel se på denne videoen.